Ja, velkommen tilbake, folkens. I dag er det den 10. september 2023. Nå er vi på Donsund på Hitra. Så prøver å fiske litt her. Siden det ikke blir noe dykking denne gangen her, så får vi da ta krabber ifra båten. Som du ser, så har vi litt redskap med oss. Noen teiner. Og så prøver vi noen morosak her. Noen ståsnører. Det var fint her ute her nå. Nå skal vi prøve da. Og der har han skipperen selv. Han godseieren og skipsrederen. Så, ja, men da blåser vi bare utover, så får vi se. Latmannsfiske. Det blir kult å se da. Om dette er tingen. Vi får se. Vi prøver. Han må stå sånn rundt her. Du skal holde på. Og fisken er litt tregg. Hvor er det du skal inn da? Så hvor vi skal den? Ja. Så kjør litt mer i le her borte, tenker jeg. Prøve der. Ja, så skal du få se. Her er fangsten så langt. To makrell, en hvitting, og så en liten sei. Så vi må prøve mer utpå her. Et eller annet sted, det blåser litt i dag. Så, men sånn er det jo. Det blir ikke oppi, vet du. Vi skal ha mer. Vi har disse skålsnørene her også, så vi skal ha litt lignende oppi. Så vi trenger litt fisk. Så, men den makrellen, den er veldig populær blant enkelte. Ikke si noe vi tar i Så har vi fått litt fisk i dag da. Der, her har vi litt rall. Der har vi stanga. Og, men nå... Ja. Han har fått litt fisk av den der gnomen her også. Ja, litt der også. Ja, og litt her. Litt her og litt her. Ja. Så nå skal vi bort og putte en del fisk i teinene. Samtidig som vi tar også og kontrollerer dem og legger en ny åte. Ta den der fisken, noe av det fisken som vi har i boksen her, så legger i teinene våre. Her er dagens fangst. Det ble det jo. Makrelen tar vi vare på, mens den andre legger vi da i teinene. Det er litt trangt og fint her. Vi kan bare gå foran her, så se. Hvor dypt er det her? Ja, det er forholdsvis grunt her, ja. Ja, nå skal vi også dra opp den der teinen her, så får vi se. Det blir til. Se her ja, her fikk vi jo tre fine grabber, en på utsida der, så her henger vi på mer da, vet du. Ja, nå skal vi hange opp enda mer. Se dette her nå, denne her blir farlig. Og så ble det tre grabber i den da. Det er ikke dårlig, nå slenger vi bare ned i. Uti. Her er 12 meter, skal vi ta kassen uti her. Ja. Sånn, nå er den på vei ned til på bånd. Da vi skal ha enda flere krabber. Men nå skal vi prøve oss å se om det er noe fisk her nå. Det blir spennende. Se her, folkens. Oi, den slipper jeg ut igjen. Nei, ja. Nå er tynn og slanger. Slankt da. Vi slipper den ut igjen der. Hvis det man greier seg. Ser sånn ut, han har begynt å puste og greier.
Skal vi se nå. Det er så varm. Det er litt kjørt litt hardt da. Ja, nå skal vi sjekke krabbetegnet nummer 2. Som den oppi her. Ja, i denne her var det ikke noe i. Så den tar vi og flytter etter noen sted. Nei, den var det heller ikke noe i. Så nå har vi puttet i noen ny fisk. Nå slenger den ut igjen, så venter vi til i morgen. Der. Det var fint her på hitra. Og rett før solnedgang. Men vi skal prøve å fiske litt lenger bort her også da. Så se om det er noe sildestim eller makrellstim på vei inn. Det blir bra. Ja, nå skal jeg se. Filmer allerede nå. Ja, se her. Det ble dagens fangst. Noen makrell, en sild. Og så har vi noe åte. Og så fikk vi da tre krabber. Ja, da var dette her den første dagen over. Nå skal vi bare pakke fisken, putte i fryseren, og så skal jeg koke de tre krabbene som jeg har fått. Derfor så sier jeg tusen takk for i dag, og så kommer vi sterkere tilbake i morgen. Ha det bra, hei hei.